på. Skal vi spille Fortnite? Vi må gå til billetter. Nei, vi kan gå på der. Vi have arrived to Kolmrodden Zoo. Og spille Fortnite. Don't fall down the stairs. Who fall down the stairs? Og velkommen! Oh, look at this noise! Wow! Yes! We need to take a photo from this place. I'm inne. Oh, tiger! Okay, quiet that. Inside the park. Ah, pick up a guy. Are you sure? Yeah. I can't. Go share the park. Yeah, that's how it's from. Yeah. Yeah. There. There. That one there. Yeah. We're going to have a fire. Yeah. Yeah. First the day of the day. Let's go into the elevator. Someone dancing. Excellent. Excellent, dude. Yeah. Have your bag? It's a beautiful day. Her skal vi look on the... Skal vi se på katte? Kattepuss? Ja, kom. Her ser vi på kattepuss. Kattepuss. Kan vi se? Ser vi nå? Nothing. Nei, ikke. Ja, skal Ja, bra. Er det delfin? Delfin 99. Oi, trådbanen. Skal vi ta? Skal vi gå der? Kom her. Skal vi gå der? Se, kom her. Oi, quiet, relax. Se her, der er pys. Se der. Se. Ja. Oh, it's nice. We will go. Der? Ja, ja, ja. Ja, men skal vi gå dit først, eller? Nei, det er vi. Nei, vi skal ikke gå dit. Nei, vi skal gå på tiger. Vi skal gå på tiger, vi. Jeg tror det er polkagris. Ja, det er vilsvin. Svein. It's a lazy day in the farm. Hva er skilfallet? Turtles? Er det rumpetroll, eller? Kommer det. Hvor da? Hvor? Hvor da? Hvor? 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 Der, ja! Der har vi skilfallet. Herregud. Oh, we want some home. Come here, turtle. Det er merket. Det må bli marked. So if you steal it, the police coming and hunt you down. To the playground. Oh, in the farm. In the floor with lots of sign, in the farm. We can go inside there. Ah, there we can go inside. In the dance. Dance with them. Oh, that's the end.
Det er en stoppe. Kan jeg få den også? Ja. Det er noen dere sabber. Nå er vi fjøse. Ja. Go, go, go. Ja, geite går. Kom igjen, Sofie. Skal vi gå og hilse på geita, eller? Ja, kom da. Ta du og hold en annen, så skal dere gjøre. Skal jeg lette deg også. Hei, kom. Hallo. Og se. Sofie også, da. Nei, ikke farlig. Prøve. Se Niklas også. Han blir med Niklas også. Ja, så herlig. Så flinke dere er. Nei. Å, så flinke. En gang til, da. Nei. Veldig bra. Så bra. Så ikke skummelt. Ja. Oi. Her kan du se old tree. Large. Look at this long. That's long. Oh. Let's see. Ah. Grand, grand tree. Grand har vokset. Nine. Det er kul. Oh, yeah. Langt oppe der flåklippet. Det er jo stille tog og sånn. Ja, vi skal litt etterpå toget. Nei, det er borte. Det er en forskjellig bæk. Ja, det var sånn der hvor det var store og skrap. Vi er her. Vi er der. Bjørnir, we need to go around here. Den gleder jeg meg til. Antak, ja, safari blir kult. Du går hele veien. Ja. Ja, vi er på vei mot dit nå. Ja, nei. Vi er her, vi. Vi er her i rød frekk. Ja, Sofie vil gå dit. Ja, dit skal vi etterpå. Vi kommer dit etterpå. Så... I don't know. It's real! Oh, look! It's moving! Hvor så sakte. Det er noe som skjer her, da. Ja, det skjer noe her. Vi ser det. Hva? Hurry! Nei, det er bjørn! Det er bjørn! Mishka! Hva, se der, vi bader her! Kan du se det kjapt? Ja, jeg ser det mange bjørner der nede. Kom, vi kan gå opp her. Vi kan gå her, sånn. Eller kan du stå her? Stå her! Vi kan gå. Vi går. It's sitting here! Like a model! I'm bear, I'm king of this park. So beautiful. They have like this top in the garden car, like a castle sitting down there. And they have, look at this view. Wow. Amazing! What a wonderful park! So clean and beautiful. Oh, cute! Look at that! Yeah, it's playing with this tree! There's something in the mouth!
What are you eating? Some paper. What is this? Good. Nice to watch the bear? Yeah. Nice bear? Yeah. David Jut. Jut. Nom nom nom. Good food. Let's do some barbecue. I want the barbecue. Ja, man ser ikke den. Det var mye smak her da. Det er der alle kongene kommer fra. Det er, den heter Takin. Lox da. Det er vi gjort. Da sier den der klima nå. There is nothing. Empty garden. There, David. How is the weather today, David? That David Jut. I'm not kidding. Come on. Come on. Let's go over there. Yeah, there you go. Here we are. I'm watching for a cave. Jerv. It's not here. Hello, cow. Exotic. Oh. Silk. Silkehøna. I didn't know it was silk. Det er jo silkehøna i bua. Yeah, I got my silk hen over. Then you know how the silk. Hen is there for one. Chipper, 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 chipper. Oi, oi, oi. How do you just tell me then? Do you want to take it home? Ah, okay, but then we can go a little later, far away, okay? It's far toilets. Small pig. Sofika want to take it home. Vi vil bo på gård, hun vil kose seg å bo på gård. Han har ikke stille dyra som gjør det. Jeg maser dem hver morgen. Wow, den er god! Det er dvergegris. Ja. Det er ikke minigris. Sukkos! Niklas, Markus, du har ansvar på han. Hallo! Kom her! Geita sjøl! Kan det ikke være? De har slaktet geit. Nå går vi til tiger. Tiger, tiger, tiger. Hvis vi fortsetter å gå ned, så går vi... Ser du den? Ja, jeg ser den. Sitt der, Sofie. Der, sitt der. Oppå. De har kastet ned noe frossent mitt. Var det det? Der. Ja, det ser som blod. Jeg vil si at... Gå ned. Der er den. Der er den. Der. Kom. Her. Her. Kom. Der. Ser du? Den sover der i buret. Jeg vet ikke hvor det går. I loftskogen. It's amazing. It's a café her. Wow. Look at this. Nice. Oh. Get up. Let's go. Get up. Oh.
Rød panda. Se. Rød panda. Se på denne jenta mi. Se. Se så fin da. Se på denne. Ai, ai, ai. Hoppe på den nå. Nå kommer den til meg. Åh, de var fine. Ser du Sofie? Ser du den? Det er svære rotter, ja. Det er sånn de spiser i Asia, det. Hæ? Det er sånn de spiser i Asia. Nå blir Sofie glad. Tiger World, ja. Yeah. Hva skal du se der da? Her er det is. Sånn. Her, skal du gå av litt av det, jenta mi? Du skal du sitte bare. Sitte. Ja. Få se. Hva har du hatt på denne? Skal vi ta lappen? Må du se? Vis meg da. Ta. Få se på den. Oi, oi, oi. Den var fin. Niklas, må se da. Få se på den da. Kult! Du må ta den på handen. Det var kule. Du sa det var spøkelse? Nei, jeg prøver å lete. Og så prøver jeg å se hvor vi er da. Vi er på Tiger World. Nei, vi er ikke. Hva er det for noe? Har jeg tiger? Tiger! Look at that. Wow. Oi. Inn i tigers, tigers bord. Se på den da. Oi. Se her da. Fy. Flott. Hæ? Se på den da. Det er rev. Det er rev. Det er rev. Ok, da var jeg riktig likevel. Det er rev. Ja, men... Ja, men det er kanskje en annen type rød rev da. Jeg vet ikke... Ja, se. Det er ikke rev. Dole. Det er asiatisk vildhund. Hva er det? Til her. Og... Den, vi, den må vi kjøre. Ja, den må vi kjøre. Men den har ikke du skal kjøre. Sleeping in the cabin. I don't wonder. Jeg vet ikke. Ja, delfiner, ja. Ja, det gjør vi. Åh. Du må jo filme da, hvis du skal kjøre da. Skal jeg filme? Jeg må det. Skal ikke du kjøre? Jeg må være med. Ja. Nå, men skal vi ta delfiner først? Hvor er delfiner nå? Ja, vi tar det da, så kan vi. Martin, da er jeg veldig fel film. Det får vi se da. På kjapt. Det blir gøy! Er vi klare? Ja! Jeg er redd! Hei, jenta mi! Går det bra? Det er gøy! Ja! Ja! Ha ha ha!
Du har lapp i håret. Du har lapp i håret der. Du har lapp i håret der. Der, ja. Models popping bottles. Nå, det er det.